da er vi altså kommet til Chile og skal prøve en Cabernet Sauvignon, som jeg mener er ganske typeriktig. Produsenten er Concha y Toro, og vinen heter Casillero del Diablo, som betyr djevels kjeller. Ok. Cabernet Sauvignon er i likhet med Chardonnay en verdensberømt drue. Det er liksom Chardonnay som er dronningen, og så er det Cabernet Sauvignon som er kongen. Og grunnen til det er jo ganske sammenfallende, fordi at Cabernet også trives over hele verden. Den er hardhaus, den er lett å dyrke, lett å like. Vinprodusentene liker den, og vi som drikker den liker den også. Kjennetegn er jo veldig mye egentlig, men vi kan jo nevne noen. Det er solbær, det kan være lakris, det kan være alle mørke bær egentlig. Det kan være stall, hest, svetthest, høy, jordlige toner kan du finne. Du kan finne tobakk, lær, sigar. Og min favoritt, blyant. Når jeg var ung jente, så satt jeg på skole og drømte meg vekk, og tygget jeg spiste regelrett opp blyantene mine. Og akkurat den smaken der, når jeg driver og tygger på disse her, treverket, og selve den blyantspissen, eller selve blyanten da, det kjenner jeg igjen i Cabernet Sauvignon. Og derfor er blindsmakingen, når jeg kjenner den, så kan jeg nesten si utelukkende Cabernet Sauvignon, og så stemmer det som oftest. Nå skal vi lukte litt på her, og så se om vi kan kjenne noen av de retningene der. Da ruller vi på glasset, kjenner nede og oppe, og hvis du er patentlig, så kan du gjøre det med nesebordene frem og tilbake. Men jeg står over den. Kom igjen! Oi, ja. Veldig utpreget solbærpreg her. Kjenner dere det nede i glasset? Tunge aromastoffer, solbær der, tunge, modne solbær. Og så kjenner jeg et snev av lakris og urter. Er det noen som kjenner det? Åh, det er så godt! Åh. En Cabernet Sauvignon er jo en drue som ikke er så stor. Jeg har tykt skall, bra med steiner og stikker, som gir masse gavesyre. Cabernet Sauvignon har god struktur. God fasthet i kroppen der. Og ja, veldig, veldig bra. Du kjenner igjen de samme stoffene i smaken her som du gjør på duft, ikke sant? Jeg kjenner det solbærpreget som er helt utpreget eksepsjonelt her faktisk. Og litt av det lakrispreget, kjenner dere det? Kjempedeilig. Og så kjenner jeg det, selv om de er ganske ung, så kjenner jeg litt sånn søt sigar helt på toppen her. Og det som er når dere dufter på vinet, eller kjenner på duftene på vinet, er jo det at bare den tiden vinet er i glasset, så vil den utvikle nye aromer etter hvert som den utvikler seg i glasset og i kontakt med duft. Sånn at når du har nettopp helt oppi litt vin og lukter på den, så vil du få et helt annet aromabilde på om en 10 minutters tid eller 5 minutters tid på den utvikler seg. Så det er veldig, veldig spennende. Men dette er altså en veldig typeriktig Cabernet Sauvignon. Vi kjenner igjen solbær, og kjenner igjen, jeg kjente litt sedertre også faktisk, det glemte jeg å nevne. Litt lakris. Og da denne her har fått noen år på baken, så hadde vi nok kjent i retning enda mer sigar, enda mer jord, stall, svett hest og lær og disse her gode tonene her. Men det får vi ta neste gang. Nå skal vi over til en helt annen type rødvin. Og det er det som er så gøy. Vi skal til Australia, så skal vi prøve en Shiraz-vin. Som er en ganske kraftig kar, og hvorfor skal jeg fortelle deg om litt, men først ta en titt på denne plakaten her.